Hei, det er Lysglimt i Alliansen. Dette er en video til russen, 2019-russen. Vi i Alliansen har butikk inne i Vipps-appen, og der får du utstyr til russetida. Du får Maga-capsen, den fine broderte Maga-capsen med Maga-flagget, til bare egentlig porto og ekspedisjonsgebyr, 69 kroner. 69 kroner for den kule Maga-capsen, den passer vel best for rødrussen. Vi har også USA 45 Donald Trump-cappen for også 69 kroner med leveranse. Det er egentlig gratis. Du betaler egentlig bare for porto og ekspedisjonskostnad. Og vi har den også i blå. Det er den med enda større brodering, brodert amerikansk flagg og 45 på siden selvfølgelig for den 45. presidenten Donald Trump. Vi har den også i andre farger, svart, hvit, grå. Vi har også rosa kapser for den saks skyld. Vi har utstyr til russetida. Vi har også Maga Lua, som er blitt veldig populær. Og vi har også Trump 2020. Det er masse produkter inne der. Men vi har også norske flagg og mye annet til gode priser. Det norske flagget er svært 90 ganger 150 centimeter for 100 kroner. Får du inne i Alliansen-butikken der. Jeg vet ikke om du ser hele flagget nå, men det er veldig ordentlig. Vi har Maga-flagg, og vi har veldig mye annet. Så russen, gå inn på Alliansens butikk inne i Vipps, som er da 97860. Søk på Alliansen, eller slå opp 97860. Så håper vi også noen lager Alliansen-buss, russebuss, eller Maga-Trump-russebuss. Altså, vi har jo også Maga-flaggene, for eksempel, ikke sant? 69 kroner får du det for inne i butikken. Både de Make America Great Again og de som kommer nå, Trump 2020, Keep America Great. Så sørg for at dere gjør det meste ut av det, og besøk butikken, kjøp det dere trenger, og ha en god russetid, alle sammen.